Velkommen. Vi skal i denne filmen se på rekursiv og eksplisitt formel for tallfølger. Før vi begynner med det, så skal vi se på noen definisjoner og lære oss noen symboler som vi bruker i forbindelse med disse tallfølgene. Vi lager oss en enkel liten tallfølge. 1, 2, 3 og 4. Kanskje fortsetter den. Da husker vi at hvert tall i denne tallfølgen, det kaltes for et ledd. Og da brukes bokstaven N. Det angir hvilket ledd vi er på. Så N brukes for å angi hvilket ledd i tallfølgen vi er på. Så N vil være lik 2 for ledd nummer 2, og N vil være 4 for ledd nummer 4, og så videre. Vi bruker også bokstaven A med N som indeks for å angi hva leddet har som verdi. Verdien til ledd N. Så AN vil da være 1 for N lik 1, 2 for N lik 2, og så videre. Så da skriver man slik, A1 er lik 1, A2 er lik 2, A3 er lik 3, og så videre. Hvis vi ser litt nøye på den her, så kan vi bruke litt kløkt for oss å finne ut hvordan vi kan beregne neste ledd. Og hvis vi ser på ledd nummer 2, så ser vi at det her er faktisk ledd nummer 1 plusset med 1. Fordi A1 er jo 1. Når vi legger ut 1, så får vi 2. Tilsvarende så ser vi at A3, det er jo ledd 2 plusset med 1. Og hvis det da er slik at vi hele tiden bruker det foregående leddet til å beregne hva det nye leddet vil være, så kalles det en rekursiv formel. Og da kan vi skrive generelt at hvis vi skal finne ut hva ledd nummer N er, ja, da tar vi leddet som er før ledd nummer N, ikke sant? Hvis vi skal ha finne ut hva A3 er for noe, så må vi ta A2 og plusse med 1. Skal vi finne ut hva A2 er, så må vi ta ledd A1 og plusse med 1. Og da skriver vi det på denne måten her. A, N minus 1. Da betyr det leddet før AN. Og så skulle vi da plusse på 1. Så her har vi en rekursiv formel for å beregne neste ledd. Da kan vi skrive at denne her er rekursiv, slik. La oss gå litt videre og så se på en ny tallfølge. Da skriver vi direkte at A1 er lik 1. A2 den skal være lik 4. A3 skal være lik 9. A4 er 16. Og så videre. Vi tar med A5 også. A5 er lik 25. Og for å finne ut en formel for denne tallfølgen her sånn, så kan vi først gjøre det rekursivt. Og da ser vi her at hvis vi tar ledd nummer 2, altså A2, så ser vi at det er 1 som vi henter fra leddet før, så må vi plusse på 3. Da får vi 4. Skal vi prøve å studere hva som skjer på neste ledd 9?
Ja, hva er den? La oss prøve samme teknikken her sånn, og så hente ut verdien i leddet før. Da ser vi at vi må plusse på 5. Skal vi se om dette går veien. Her vi henter ned verdien fra leddet før, det er 9. Og da ser vi at vi må plusse på 7. Skal vi også ta den siste her. Da henter vi ned leddet før, altså 16. Og for å få 25, så må vi da plusse på 9. Og hvis vi ser litt på hva er det vi har på en måte gjort her sånn. Jo, her har vi lagt til 3, 5, 7 og 9. Så vi legger til oddetallene oppover. Og da er spørsmålet, kan vi lage en generell formel for dette? Det skal vi prøve. Hvis vi tar AN, så ser vi at da henter vi jo ut verdien fra leddet før. Så vi henter ut A med indeks N minus 1. Så det er verdien før. Og så legger vi til oddetallene oppover. Og hvordan kan vi finne en formel for oddetall? Vel, hvis du tar n, og n er jo da 1, 2, 3, 4 osv. oppover. Hvis du tar n og ganger med 2, da vil du ha alle partall. Og hvis vi da trekker fra 1, så vil vi da nå oddetallet under. Så her hvor n er lik 2, så får vi 2 ganger 2 minus 1, som er 3. Hvis n er 3, så får vi 3 ganger 2, som er 6, minus 1, som er 5. Da ser vi at denne formelen her, den fungerer fint for å hente ut tallene inni den blå sirkelen her. 2 ganget med n minus 1. Og da har vi kommet fram til en formel som er slik at den baserer seg på leddet før og hvilken n vi er på. Så da har vi en rekursiv formel for denne tallfølgen her. Da er denne også rekursiv. Den er rekursiv fordi vi baserer beregningen på leddet før. La oss se om vi kan løse den samme oppgaven med en eksplisitt formel. Skal vi se hva det betyr. Jeg skriver opp A1 er lik 1, A2 er lik 4, A3 er lik 9, A4 er lik 16, A5 er lik 25. Ja, her kan vi jo se at dette her er kvadrattall. Så dette tallet her, det er n i annen. Fordi 1 i annen, det er 1. Skal vi se om denne antakelsen stemmer overens for ledd nummer 2. Her er jo n lik 2. Så skal vi se, jeg kan skrive 1 i annen, som er lik 1 her. Og hva blir n i annen for ledd nummer 2? Jo, det blir 2 i annen, som er lik 4. Hvis vi tar n i annen på ledd nummer 3, så får vi 3 i annen, og det er lik 9. Og vi ser at dette her stemmer veldig bra. Og da kan vi lage oss en formel som er som følger at AN, altså ledd AN, den er rett og slett n opphøyd i annen. Og den formelen her, den er
eksplisitt. Fordi her trenger vi ikke noe informasjon om det foregående leddet. Vi trenger kun informasjon om hvilket ledd vi ønsker å vite verdien til. Så får vi vite det. Her på den blå så trenger vi å vite verdien til det foregående leddet. Så det er forskjell på en rekursiv og en eksplisitt formel.